Hei alle sammen, og velkommen til bokfrokost her på Gyldendal. Jeg heter Harriet Kroliussen, redaktør for Norsk Skjønn her på forlaget. Og Lars, det en glede å endelig ha deg her sammen med meg i dag til bokfrokost. Mange takk. Men før du får si noe, Lars, ja. Så vil jeg gratulere deg med strålende anmeldelse og mottakelse for denne boken Hekneveven. Så øvrig anmeldelse, men også det at du har ligget på bestsellerlisten siden den kom ut da, for 7 uker siden. Og så vil jeg skryte litt med sånn anmeldelse for alt kraftig. Og når Aftenposten sånn anmelder skriver da, citat, det er nemlig ingen tvil om at vi med Hekneveven har å gjøre med en forfatter som befinner seg på høyden av sin skaperkraft. Og derfor forteller den historien han kanskje alltid var ment å fortelle. Og for en fortelling det har blitt. Som roman betraktet står den i en særklasse, både i forfatterskapet så langt, og i bokåret for øvrig. Lars, fantastisk ord, gratulerer. Takk, mange takk. Men, kan ikke du bare fortelle litt om hva er det egentlig denne fantastiske storslåtte Hekneveven handler om? Det er jo del 2 da, i det som jeg håper skal bli en trilogi. Jeg i hvert fall på bok 2 i trilogien, men som startet med Systerklukken, der oss følger er slekt på Butangen, som er en fiktiv bygd i, midt i Gudbrandsdalen, ifra årene 1880 og innover i vårt århundre. Og som er fundert i et to gamle sagn som har vært fortalt i Gudbrandsdalen gjennom flere hundre år. Den første boka baserte seg på sagnet om Systerklukken, som er to klukko som har hengt i stavkirka i Ringbu, og Hekneveven er løst fundert og i hvert fall inspirert til en fortelling om en mystisk vevnad som forsvenner fra kirka i oppå Dovre. Men i bunn og grunn så er det jo en fri slektshistorie som jeg har vilja fortelle, men der slekta er bundet opp av besettelser ifra gammelt. Ja, for det var jo noe med disse søsterklokkene, altså i den første boken, som var, som du sier, til minne om disse tvillingssøsterne. Og de drev jo også, de var jo kjent, eller det var klokkene deres, men de var jo også kjent for denne, disse vevnadene da, som fra 1612 oppover. Men jeg tenker for å få et litt inntrykk av det ditt eget universitet her, og få et litt inntrykk av boken, kan du lese en liten snutt før vi fortsetter? Ja, jeg kan gå inn i noe som jeg synes er betegnende, og det som jeg kanskje liker best ved denne formen her, det er jo at det er visse krefter i bevegelse som oss ikke helt kan forstå oss på. Og en av dem kommer når da presten i boka, som nå er vårt, han har rundet 40 og begynner å bli en moden mann, skal besøke den gamle jordmora i bygda, som hun så møtte i førre bok, og som nå er vårt utgommel. Og hun kommer opp til henne for å bli overbrakt en beskjed. Og den beskjeden er at jeg skal dø om 12 dager, sa hun. Hun hadde vært i utgommel framstadkjæringa, skrukket og krokrygga, en ekte olding. Og derfor sier hun, er det to saker, denne plassen her, denne stugva og denne jordlappen. Kjørkja skal få æge dette her, om kjørkja vil ha det. Brukere som best er. Til fattige folk, eller til gamle. Og så, etter hårdt, så drikker de kaffe, og så sier han da til kjæringa, eller hun sier til han at du ble en bra prest, du, selv om det er så som så med kristentrua di. Og det svarer han ikke noe på, men så spør han da, hvordan kan det ha seg at du tror at du skal dø om 12 dager? Jeg sier jo, jeg så tegnet. Og da han spurte hva tegnet var, så tok hun hånda hans og knuga han. Du skal leve lenge, du presten, men du også vil få se tegnet. Særlig du, presten, akkurat du skal få se det i god tid. Og dette liker fordi at det er et sett med, jeg kaller det profetier eller forutanelser, som oss ikke vet helt hva kommer fra en, og så må selv han ikke prøve å føre noe bevis for om en del av det overnaturlige, eller om det er en større kraft som er styrt her, men noe som bare er med og svinger med i fortellingen. Men Lars,
For det er mye av det både i den første boken og i denne boken, altså hvor du bruker det mytiske og det overnaturlige i en fin kombinasjon med ja, det som var tradisjonelt kristent. Eller. Men hva fikk deg til å skrive disse bøkene? Altså, hva var det du tenkte? Nei, nå skal jeg sette meg ned og skrive om dette. Det er et påtrykk som har vokst i meg gjennom noen år. Først og fremst, det viktigste er nok at jeg ville gå inn i en slektsaga som kunne ligne det som var hverdagen for folk oppe i Gudbrandsdalen. Kanskje en jegerslekt som helt på en ekstremt bratt fjellgal oppå Fåvang. Og nærme meg dem på helt realistisk vis. I tillegg så har jeg støtt vært opptatt av de fortellingene som har versert rundt kaffebordene og holde seg ekstremt særlivet, og det er om de forhold i verden som oss ikke helt finner noen forklaring på, og særlig på de gamle sagnene som har vært en del for den muntlige fortellerkulturen i Gudbrandsdalen. Det er de to elementene der som egentlig ikke har vært noe annet enn som et mystisk, ikke mystisk, men et slags snodig uforklarlig påtrykk i meg da. Så det har nok vokst fram både at det er en del selv til en muntlig fortellerkultur og et litt mer dokumentarisk ønske om å framstille hverdagslivet til folk. Mm. Og jeg vet jo det at det er vel ingen som har vært så mye på museum og på Nasjonalbiblioteket og i dype kjellere som deg, Lars, etter også å dokumentere på en måte hvordan det var da. Men nå har du har nevnt gammelpresten eller presten Kai og Framstadkjæringa, og du har et ganske rikt persongalleri i denne boken. Er det noen av disse du har ja, mer et større eller sterkere forhold til enn andre, eller blir alt en stor sånn myttingklump? Nei, den som egentlig bærer handlinga her er jo fattigguten, i starten i hvert fall, Jehans, som er Astrid Heknes sønn, og som er bæren av fortellinga, og ikke minst da han er bæren av den store besettelsen som oss får overlevert ifra bind 3, nemlig en trang til å føre søsterklukken sammen at søsterklukken som da har vært adskilt i bind 1. Det er nok han, men kanskje aller mest for så er jeg veldig glad i bipersonene da, fordi at jeg møter dem i nære øyeblikk, jeg kan ta dem fram der de er på sitt sterkeste og mest fargerike. En av dem er budeia Kristine Messelt, som er et rivjønn av en dame og er ordentlig arbeidsjern, men også altså har sine mjuke sider, men også veldig bastant og steil. I det hele tatt så er jeg veldig glad i de der litt bistre, småsinte og brå kvinnfolkene, alle sammen. Ja, for du har jo Kristine Messelt, som da blir rødprykket nå da, men å få et tett forhold til Jehans. Så har du denne Framstadkjæringa, som virkelig er fra den gamle slekten, og så har du fru Bressum, ja. Altså, som også er en fin og biske. Absolutt, ja. Hun er en overlevering som var, hun har vært på prestgarden så lenge at ikke engang jeg vet helt når hun kom. Og har nå, altså i førre boka var hun bare bisk og smågrinete, men hun har også begynt å bli glømsk og surrete og til dels olmau. Så hun er en veldig uforutsigbar skikkelse som er med videre da, i denne her fra den førre bokas univers. Og det er jeg også er veldig glad i med å fortelle en bok som strekker seg over lengre tid. Ikke bare i som romanens tidsrom, men også det at oss som lesere må vente litt for å se hvordan det går. Og det tror jeg er en helt særegen effekt som man bare har med en trilogi i utgivelsesperioden, at oss må spørre oss selv hvordan går det nå, og så kommer da fortelleren av med toget fra året 1903 og kommer for å fortelle hvordan det har gått.
Ja, for jeg synes det er ganske interessant, for denne boken her strekker seg fra 1903 da, til 1819, hvor det også i sånn samfunnet skjer store sånn type tekniske, revolusjonerende, klassiske manneting. Altså sånn, lyset kommer, og jernbanen, og bilen, og sånn. Men som du sier selv da, disse kvinnelige bipersonene, du greier å gi dem veldig styrke og liv. På en måte, det er de også i stor grad som driver det hele fremover. Ja, jeg syns både i faktisk historisk perspektiv og i meg som romanrettferdighetens navn, så er jeg støtt likt å le de tre fram, de som står i bakgrunnen og eller får sitt navn på noen plakett eller blir framstilt på noen statue, mens andre og mer rykkvise endringer i samfunnet blir hedra, så er det jevne slitet framover som ofte blir oversett. Og det er dette jeg har en særlig glede av å vise fram det òg. Nå tenker jeg sånn spesielt også med denne boken, men også hvor det er en vevnads, altså hekneveven, som på en måte er det store man leter etter, eller det som holder alt sammen da, som også er på en måte er lagd av kvinner da. Ja, Så. og dette syns jeg er en veldig underfortalt del av vår bygdehistorie. Nemlig at det på 1600-tallet og ene og alene som et kvinnehåndverk, da, fantes altså folk som lagde virkelig mesterstykker i europeisk Altså det mesterstykket betrakta i europeisk skala. Uten at de sjøl visste hvor aparte og fremragende dette håndarbeidet var. Men det er slik at oss på Victoria og Albert Kunstindustrimuseet i London har utstilt tre gamle vevnader fra Nord-Gudbrandsdalen. Sammen med praktfulle vevnader som er gjort da av håndverkslaug, som da var menn, nedover i Europa. Ja, det er ganske interessant. Og så syns jeg det er vakkert det du gjør med ikke bare disse to, men også i svømmen den som drukner, da. At du er opptatt av på en måte det lokale, tradisjonen, kunsthåndverket, byggeskikker, hva det enn det er. Og hvis man kan si at i Søsterklokkene så var det altså stavkirke og ornamenteringen der. Her har du en fantastisk vevnadstradisjon med naturfarging av garn og oppstavvever som ikke er på langs, men henger ned. Ja. Og du nevnte da helt i starten at det kommer meget mulig en bok tre. Er det noe du skal ta for deg? Såpass kan du røpe da, om du skal ta for deg noe der av Ja, type. det jeg har tenkt er nok at den faktisk går mer attende til den første boka. Og til det som avtegna seg der i en Der oss fikk se at stavkirkene og det håndverket der var en del av det fremste arkitektoniske og trehåndverket i verdensskala, men som da stort sett er forsvunnet ifra verden. Men måten som oss betrakter disse fortidens monumenter på, det kan òg dra med seg mange andre sider. Måten som oss betrakter f.eks. vikingtidas Enten så er det heltemot, eller så er det rent barbari. Altså ettertida har en egen måte å sette farge på den virkelig gamle fortida på. Og det samme ville nå, har jeg tenkt, da, la skje med måten som oss betrakter da stavkirkearven og den norrøne arven på. Det er noen små hint, men det skal gå slik jeg har tenkt det, så er det interessant å logge en liten historisk sirkel. Der oss kommer attende til noe i den første boka. Og vi røper ikke noe mer. Nei, det er noe vanskelig, men altså det er jo eller vanskeligere ikke, men det er litt slemt, da. Ja. Men nei, det er jo slik at som jeg har sagt i starten, hver generasjon skal arve en besettelse. Og Ja.
I bok tre så skal vi følge generasjon tre, og oss skal noen år fram der også. Og det er jo som, det er jo en profeti utlovt i den aller første boka, er at når vevene vove, skal oss to komme att, sier heknesystrene. Men i hvordan form de kommer att, det er kanskje vanskelig å skjønne med vanlig tro. Ja. Men sangenets spådommer, den må fullføres. Ja. Du har snakket om at du er at du er glad i eller opptatt av bypersonene dine. Mm. Og jeg synes, altså Jean selvfølgelig, han har hovedtråden, men en av mine helter da, i hekneveven er jo Kai Scheigaard. Som var kalt for nypresten, nå er han bare blitt presten, og som bor på Butangen på prestegården, og driver med sitt, både ikke religiøse prestegjerninger. Og jeg håper jo inderlig at i neste bok da, for det, at ikke han går bort, for jeg synes han er en sånn fantastisk, altså han rommer så mye, og så mye sånn myttingsunivers. Men så disse... Nå har du akkurat lest det at det gamle Framstad-kjæringa, som var liksom jordmoren på bygda, hun kunne spå at hun skulle dø om 12 dager, for dette så hun i tegn. Mm. Det finnes jo også en dame som er nært knyttet opp til Kai, da, ja. Som også er en favoritt. Jeg hadde lyst til at du skulle lese litt om det, men også bare gi en overgang fra Kai til denne fru Bressum. Mm. Ja, nei, også Nå virker det som om boka bare består til gamle damer som skal dø, og slekker jeg litt, men jeg synes, når jeg leser disse her, så er det også fordi at, akkurat som du sier, at Kai Scheigaard synes jeg er en vakker skapning, fordi at han kommer så tett inn på og binder sammen hele dette romanuniverset. Han er den som er alldeles innenfor hua på alle romanfigurerne. Og er både en selvstendig romanfigur i seg selv, men også en slags Dr. Watson som kan fortelle om dem. Og jeg tenkte jeg skulle avslutte med var et parti der han held hånda til en gammel dame, som det enda en gang, som det nærmest for. Og da altså igjen litt inne i dette her uforklarlige universet som, som absolutt ikke er bærende for fortellingen, for det ville vært et slags litterært juks, synes jeg, men som la oss gå inn og se litt inn i denne mysteriet som vi ikke helt får vette alt om. Da. Han tok hånda hennes. Det var med som grått der ute. Bare en slags skødde. Det var ikke fjell, eller skog, eller elver. Og jeg visste at jeg var død, men jeg måtte attende derifra for å fortelle dere noe. Og så fikk jeg se at de kom ut av denne skødda og var med som gjort av skødde. Og de sa det at du måtte klære godt når du skal ha med i jorda. At du måtte ha på deg korskåpa. Korskåpa, sa han. Ja, den gille, raue prestkåpa di. Den med korset bakpå. For det vil bli styggkalt den dagen da jeg skal i jorda. Og så var ikke at mer pust i henne. Og Kai Scheigaard ga etter for gråten da grep om hånda hans løsna, og hun sa: «Klær i godt da, gutten min». Nå begynner jeg å gråte, jeg, Lars. Men det skal jo sies da. Det er veldig lov. Ja, det er veldig lavt, veldig lavt. Men jeg skal si et av disse to damene, det er 140, jeg er kjempegamle. Det er masse unge damer og unge menn og barn i hele boken, hele veien. Ja da. Men Lars, takk for frokosten. Takk for det. Ja, og så kan du gjøre meg en tjeneste og vise boken din i bildet. Ja, det må jeg gjøre. Skal vi se. Ja. Sånn, med gule lapper. Med gule lapper. Mm. Fantastisk bok. Les, løp og kjøp. Og nå er det jo ikke så lenge til jul. God jul til alle som ser på. Og Lars, lykke til videre med hekneveven. Mange takk. Riktig god jul. Ja, det var litt tidlig kanskje, men... Ja, litt tidlig. God desember da. November. Når den kommer, ja. Ja, whatever.
Ha det.